Bærekraft, er det en plage eller er det en gevinst? I Viken idrettskrets så har vi en langtidsplan, og et av delmålene i langtidsplanen det heter bærekraftig idrett. Og da vi etablerte den planen og det delmålet, så vet jeg ikke hvor godt vi tenkte oss om, men vi var i hvert fall såpass fremoverlent at vi tenkte at vi både bør og vil og må ha med noe om bærekraft, så la vi inn det. Og så har vi jobbet en del med det og vi jobber med å finne litt hode og hale rundt bærekraft. Men jeg tror det er viktig med den åpningen rundt hvorvidt det er en plage eller en gevinst. Jeg tror det er en gevinst. Men jeg tror det er viktig å også erkjenne at alt som er nytt, er komplisert. Og vi har nok å gjøre. Både idrettslag og idrettsråd har nok å gjøre. Slik at det jeg skal prøve nå, er jo å se om vi kan bevege oss fra plagen til gevinsten. Og gå ut herfra og kjenne at ja, men ok, dette kan vi, dette får vi til. Tilbake til langtidsplanen som vi har i Viken idrettskrets. Der har vi en visjon som heter idrettsglede for alle i Viken. Men før vi går til den, så kan vi jo snakke litt om hva er bærekraft. Og som en kollega av meg sier, det er et bilde som gir mening for meg i hvert fall. Bærekraft handler om å vare, ikke å vinne. Bærekraft er det uendelige spillet, ikke det endelige. Og det kan være et godt bilde for oss i idretten å ha med, fordi vi er jo veldig opptatt av å vinne. Og det er ikke det at det er noe galt i det å ville vinne, men vi må bare passe på at selv etter at vi har vunnet, så varer det. Jeg tenker at det er det det handler om, at vi ikke bruker mer underveis enn det som ligger i det, og helst kanskje tilfører noe ekstra. Og så tror jeg det er viktig å ha med seg når vi skal snakke om dette med bærekraft, at det er allerede mye vi gjør. Veldig mye av det vi driver med i idrettslag og idrettsråd, det handler om bærekraft. Så har vi kanskje hatt et helt annet språk for det. Det er viktig å ha med seg det, fordi da blir vi ikke så fortvilet og tenker at alt er nytt og jeg kan ingenting. Da kan vi flytte oss litt fra den plagen til at vi kan se at her er det jo masse gevinster å hente, og vi driver allerede og legger til rette for å hente dem ut. Det vi ser her, det er jo en plansje med alle bærekraftmålene. Et spørsmål som dukker opp, det er jo i tillegg til hva er bærekraft, og det har jeg prøvd å si noe om. Dette er vare og ikke bare vinnerperspektivet. Men hvorfor? Hvorfor må vi i idretten forholde oss til det? Vi er jo en idrettsorganisasjon. Bærekraft handler vel egentlig om noe helt annet. Og ja, det kan man jo si at det gjør. Men samtidig så tenker jeg at idretten er og bør ønske å fortsette å være en viktig samfunnsaktør. Samfunnet er opptatt av bærekraft, og da kan ikke vi lukke øynene og si at det melder vi oss helt ut av. Like lite som vi kan melde oss ut av andre problemstillinger som samfunnet er opptatt av. Det være seg likestilling eller rasisme. Vi må forholde oss til det, og vi må passe på, tror jeg er veldig lurt, at vi har kompetanse knyttet opp til det som samfunnet er opptatt av. Og det gjelder i dag i veldig stor grad bærekraft. Jeg tror det er viktig å tenke på bærekraft som en metode, eller en måte å tenke på. Hvis man for eksempel er leder i et idrettsråd eller et idrettslag, så blir man jo teppebombet med avgjørelser. Du må ta avgjørelser. Til høyre og til venstre. Skal jeg gå dit, eller skal jeg gå dit? Og da er det viktig å ha med seg bærekrafttenkningen. Det skal også være bærekraftig. Det er ikke en fasit. Det er ikke sånn at du kan slå opp i en bok, og ja, nå var det bærekraftig, og nå var det ikke bærekraftig. Sånn er det ikke. Du må vurdere, du må foreta vurderinger. Og sånn er det jo i livet. Det er jo sjelden en fasit, men så må du innom disse forskjellige momentene du vurderer rundt, og hvor bærekraft også er med. I den forbindelse så tror jeg det er lurt for å rydde litt i hodet, rydde i tanken,
og gjøre det til et mer hensiktsmessig verktøy, at man deler inn i 3 søyler. I sosial bærekraft, økonomisk bærekraft og miljømessig bærekraft. Og at man rydder målene inn i disse 3 søylene når man foretar en tenkning rundt det. Idretten driver på mange måter veldig bærekraftig. Det er viktig å ha med seg, sånn at man ikke blir så overveldet av dette nye man skal forholde seg til. Og tenkte jeg bare skulle nevne noen eksempler på det. For eksempel dette med inkludering i idrettslag, som veldig mange av idrettslagene i Viken driver med. Det er klart at det vil gi en score på sosial bærekraft. Det vil også gi en score på økonomisk bærekraft. Klubber som har stevner, og som bruker andre transportmidler, som bruker andre serveringsgjenstander, som kanskje bruker annen type mat, vil også kunne gi utslag når det gjelder det med miljømessig bærekraft. Det vi ser, men sånn er det jo på mange områder i livet, det er at du kan jo lett få en krasj mellom bærekraftmålene. Det kan kanskje gi en god score innenfor det med økonomisk bærekraft, men så gir det dårlig score innenfor dette med miljømessig bærekraft. Men da må man jo igjen foreta en vurdering, og så må man ta et valg. Jeg tenker vel at denne saken rundt gummigranulat, kunstgress, er et eksempel på at du kan få litt sånn kollisjon mellom bærekraftmålene. Jeg tror de fleste vil være enige i at hvis vi tenker bare på miljømessig bærekraft, så vil man si at kunstgress, det må vi fase ut. Det er ikke bra. Vi kan ikke forsvare det. Men samtidig så ser vi jo at det kan gi seg veldig uheldig utslag innenfor økonomisk bærekraft og sosial bærekraft. Det jeg tenker på er at hvis man må bytte baner, som kanskje er veldig kostbart, så kan det innebære at det bare er de rike klubbene som har råd til å bytte baner. Kanskje har de andre råd til å bytte baner, men for å ha råd til det, så må de legge på treningsavgiftene. Noe som igjen får store konsekvenser for alle de barn og unge som ikke har de pengene som skal til for å da kunne spille på banen. I tillegg så skal man vel ikke være helt blind for at i hvert fall per i dag så har de alternativene man har henvendt seg til representert et større skadepotensial, som vel ei heller kan sies å være bærekraftig på noe som helst måte. Lyst til å trekke fram spesielt dette med sosial bærekraft, og her er det Folkehelseinstituttet sin definisjon av sosial bærekraft. Grunnen til at det kan være greit og nyttig og riktig å trekke fram det når det gjelder idretten, er at etter mitt skjønn så scorer idretten ofte ganske høyt på sosial bærekraft. Her står det at sosialt bærekraftig samfunn handler om samfunn preget av tillit, trygghet, tilhørighet og tilgang til goder som arbeid, utdanning og gode nærmiljø. En ting som er viktig å merke seg her, det er dette ordet tillit. Jeg tenker at det å drive fysisk aktivitet, det gir en gevinst uansett om du driver det sammen med noen, eller om du driver det alene. Å løpe fort og hoppe høyt, det er gøy, og det gir masse helsegevinst, både fysisk og psykisk, selv om du driver det alene. Det som kan være veldig viktig å huske på, det er at det er når du driver det sammen med noen, det vil si innenfor en organisert sammenheng i et idrettslag, for eksempel. Så vil du i tillegg få en gevinst, som vi kaller for sosial kapital. Og den får du ikke hvis du gjør det alene. Den får du bare hvis du gjør det sammen med noen. Og sosial kapital, hva er det? Det er jo limet. Det er jo limet i samfunnet vårt som du får gjennom å øve deg med andre på demokrati, på sosialisering, på organisering, på logistikk. Altså alt det som handler om å gjøre det sammen med andre, det gir en tilleggsgevinst, som etter mitt skjønn forteller oss at idretten er veldig mye mer bærekraftig enn å bare springe fort og hoppe høyt alene. Og her ser du Viken idrettskrets sin virksomhetsidé, og den handler om samarbeid. Og grunnen til at jeg tar fram den nå, det er jo fordi at samarbeid, det er jo et eget mål
innenfor bærekraftmålene, nummer 17. Da vi etablerte det i vår langtidsplan, så kan jeg faktisk ikke huske om vi var veldig oppmerksom på bærekraftmålene. Det kan hende at vi bare tenkte at samarbeid er kjempelurt. For det er det jo. Det er utrolig mye man kan få til. Veldig ofte så vil det store være for stort for det lille. Men hvis de små slår seg sammen, så kan de klare det store. Og det er virkelig vår erfaring. Men i tillegg så ser jeg jo i ettertid at det er ikke bare det lure ved å samarbeide i seg selv, men det er også lurt å kunne vise utad at vi ser bærekraftmålene som en viktig måte å drive virksomheten vår på. Og det er også verdt å ha med seg, fordi det forteller andre at jeg har kompetanse, jeg har interesse, jeg vil være med, som igjen åpner for mye større mulighet for å samarbeide. For eksempel når det gjelder idrettsrådene, muligheten for at kommunen skal tenke, dere vil vi samarbeide med. Ikke bare når det gjelder anlegg. Anlegg er kjempeviktig, men idrettsrådene burde være med å samarbeide på kommunalt plan om langt flere ting enn anlegg. Så hva gjør vi nå? Min plan, den er som følger. At vi tar små skritt. Og det har vi gjort. Vi har holdt på i dette året her og tatt små skritt. Vi har vært i styret med tema bærekraft, vi har vært i administrasjonen med tema bærekraft, og vi har vært på daglig ledersamling for idrettsråd og idrettslag med tema bærekraft. Og det vi i stor grad har gjort, det er at vi har jobbet med å oversette. Hva betyr dette for oss? Hva er bærekraft? Hvordan kan vi drive bærekraftig? Hva betyr det for oss? Enten vi er et idrettslag eller et idrettsråd. Eller en idrettskrets. Fordi vi må også forholde oss til det. For oss handler det ikke bare om idrettskretsen å snakke om bærekraft ut til idrettslag og idrettsråd, men vi må også ha et bevisst forhold til at vi driver bærekraftig. For eksempel hvis vi ikke har det, så tror jeg nok at fylkeskommunen ganske snart ville vært mye mindre interessert i å samarbeide med oss. På alle plan, ikke bare når det gjelder planverk, men når det gjelder alle spørsmål. Og så må vi lytte, og det prøver vi virkelig å gjøre. Jeg vet at hvis vi kommer med en plan uten at den er forankret der hvor den skal virke, så skjer det ingenting. Så det som er veldig viktig for oss, det er jo å kartlegge hva vil idrettslagene og hva vil idrettsrådene. Hva trenger lag og hva trenger råd for å kunne være oppe og gå på bærekraft, og kanskje før det, for å kunne tenke, men dette vil vi. Dette synes vi er fornuftig, dette vil vi være med på. Så det er en viktig del av den planen. Og så til slutt så ønsker vi sammen med idretten som sådan, og med NIF i førersetet, å kunne lage et verktøy som gjelder for alle. Det er ikke veldig bærekraftig, tror jeg, at 11 idrettskretser lager sitt eget, eller alle særforbundene lager sitt eget. Jeg tenker det er viktig at vi kommer i lag, og at vi klarer å etablere noe som alle er enige om at dette kan fungere. Og så kan man ha litt sånn lokale tilpasninger, og man kan ha tilpasninger opp mot idrettsråd og særidretter og idrettslag. Men man må ha en sånn overordnet felles mal, det tror jeg.